Sparta TV er gitt til deg av Firmagaver AS. '20-'21-sesongen er over, og planleggingen for 21-22-sesongen er i full gang. Og på kontoret så er blant andre dere to. Jeg kan starte med deg, Henning. En tøff sesong er over, og det har vært en sak i SA om det. Men litt om økonomien oppi dette her. Ja, det har jo... På en måte, vi gikk jo inn i sesongen med på en måte kompensasjonsordninger, i hvert fall ut 2020, som var bra nok for at vi kunne starte. Og så ble det jo faktisk for to dager siden godkjent også i ESA, den nye kompensasjonspakka som skal gjelde for 2021, for sommeren. Det gjør jo at vi har klart det, kommet oss igjennom. Det har vært utfordringer i forhold til likviditetsinngangen. Vi har visst kompensasjonen. Det har tatt tid før Lottstift har utbetalt. Det har vært krevende og krevd mye planlegging, men alt i alt så står vi på beina, og det er jo bra. Står støtt. Ja, det gjør vi. Og det er vel litt den, det blant andre der du kommer inn for å plusse på, du og Chris på kontoret, som skal plusse på den støtten som er. Jobben med det om dagen? Nå om dagen så er jo det, mesteparten går der bare i å ringe rundt og høre hvordan det står til. Vind og vær, har det skjedd noe moro, har det ikke skjedd noe moro. Rett og slett holde hverandre varme. Men hvordan er mottakelsen blant samarbeidspartnerne på telefon? Eksepsjonelt god. Det er ingen som er noe som helst i nærheten å si at vi skal ikke være med. Det vi venter på nå er rett og slett at nå skal vi ta påska, og så puste, og så kjører vi på. Men er det da mange nye selvfølgelig om det, også som velger å bli med, eller? Hittil så har vi har jo fått tilbake noen som har hatt pause. Så det er jo sånn sett nysalg. Målet nå er jo å forlenge alle sammen som var med i fjor, og spe på med 10 nye. Ikke være så beskjeden nå, Bernt. Hvor mange nye var det dere klarte å få inn i sesongen som var nå? Vi fikk inn 32 nye. Ja, det er imponerende. Formidabelt. Det er veldig bra. Ja, det er bra. Ja, nei da. Vi skal jo være fornøyde med det. Det er sant det. Beskjedende dalen. Ja, ja. Kle meg ikke. Nei, overhovedet ikke. Men det er påske, så er det kanskje lov. Det er akkurat i den tiden her. Ja. Man bør være litt beskjeden. Jo, det er sant det. Ja. Men, så må jeg si, når jeg snakket litt med Sjure og Sten Gunnar om det, for så vidt, men lagbyggingen, altså det økonomiske, er jo viktig oppi dette her. Hvordan planleggingen i forhold til innhenting av nye spillere og signering av eksisterende? Ja, vi er på en måte, vi håper vi kan signere en stamme ganske kjapt. Og så må vi være edruelige i forhold til at det går, altså inntektene våre må gå proporsjonalt med lønningen vi tilbyr. Så det må være en sammenheng. Men vi ønsker, og vi har tro på at vi skal øke, og at en del av økningen av inntektene skal gå til lønnsforhøyelse, rett og slett. Sånn at vi kan kanskje hente på en litt annen hylle. Ja, for det skal satses litt. Ja, vi satser. Ja. Skal på torget da. Skal på torget. Ja, for det er jo litt sånn, selvfølgelig, man vil jo tilbake til oppleve det igjen, og at ikke det går for lenge mellom hver gang. Sånn, planlegger man det også i et koronaår? Planlegger er kanskje å dra det langt, men vi har en spennende dialog nå med noen spillere som er kontinuitetsbærere i klubben. Og sammen med dem, og sammen med oss i administrasjon, så skal vi finne ut en vei på hvordan vi kan ha muligheten til å være i posisjon til å vinne igjen. Og det ønsker vi å ha ordentlige realistiske forhåpninger om å kunne klare, og ikke kanskje neste år, men i løpet av noen år.
Det en sånn femårs- eller treårsplan. Ja, det har vi ikke helt bestemt oss for. Nei, ok. Kom tilbake til det senere. Ja. Spør oss om tre år, du. Ja. Det vil jeg være med på. Ja. Det, ja. Men ellers, det mye, man mye hjemme, man litt her, og så det regler å forholde seg til, og sesongen ble plutselig avbrutt. Sånn midt oppi i det, den ventetiden, hvordan har det vært? Det har vært, helt bånd ærlig, så har det vært ganske hardt psykisk. Det har det. Man visste jo det at når man begynte så skulle det bli litt rann, restriksjoner, men at det skulle bli såpass i år igjen at det ble stengt ned. Den var ikke jeg forberedt på. Man sier man det, men man det ikke. Mm. Det var så mye mer jeg hadde lyst til å gjøre. Og da, når det blir stengt ned så fort og gærlig, da, ja. Det var litt tøft, Henning. Ja, det var det. Og det var liksom, det verste jo akkurat den uforutsigbarheten, altså usikkerheten, ikke sant? Du bygger opp, og så, ja, nå kanskje vi ikke får starten her, så blir det sånn, og så. Det har ikke vært lett, ikke for hverken spillere, trenere eller oss på administrasjon. Det har ikke vært lett i hele tatt. Jeg har prøvd å gjort det beste ut av det. Jeg tror på en måte vi har klart å komme i havn, men det er klart det vil jo sette spor i dette her. Det vil jo det. Så vi får krysse det vi har i forhold til det med at vi kan gå inn i en kanskje normal sesong. 21-22, når den tar til. Over sommeren. Utarbeidelse av et budsjett inn for neste sesong, skal det økes, skal det minskes? Jeg har selvfølgelig lyst til å øke det. Men det sånn, budsjetter i 2021 utfordrende. Vi vet liksom ikke på en måte helt og holdent hva som langtidseffekten av korona i forhold til de samarbeidspartner vi har. Og ikke minst det med publikum. Kommer de tilbake? Vi skal jobbe steinhardt for at vi skal komme tilbake og få en enda bedre opplevelse. Du vet liksom ikke helt, og da det utfordrende å budsjettere. Så jobbe med det, så det får bli litt sånn styringsverktøy etter hvert vi går og ser på en måte, kan begynne å se litt lenger frem i tid. Mm-hmm. Blir det på kontoret frem til sommeren, eller blir det veldig mye hjemmekontor? Altså, nå vet vi i hvert fall hvordan stå her frem til 12. april, men det blir jo å jenke seg etter hva styr og stel sier det, holdt jeg på å si. Det jo Erna og guttene på tinget det, som bestemmer det. Vi jo klare for å møtes, vi. Det jo å sitte hjemme, det er ikke veldig moro. Vi vil jo ut. Vi vil ut. Vi vil ut på besøk hos folk. Vi vil komme med et skjerf og komme med glade, positive nyheter. Vi vil treffe folk igjen. Så skal vi gjøre litt her i Amfi nå, da, som vi ikke bør kanskje si helt. Da, men det får bli en, kanskje en liten hemmelighet. Ja, nå har du begynt. Kan du si litt? Ja, jeg stopper. Ja, ok, stopper deg. Vi får se. Ja. Blir det noen påskeferie? Påskeferien i år, den utgår. Ja. Jeg har fått i oppdrag av kvinnefolket å lage platting, så da, da har vel svaret der, tenker jeg. Du skulle det. Det blir ferie, men det blir i Sarpsborg. Ja. Og det er ikke gærent det da. Men vi får ta oss en dag fri. Ja. Borte bra, men hjemme best. Ja. God påske og lykke til med plattingen. Tusen takk. God påske. Takk.